Halla, Vårs Norway her, og nå er jeg veldig, veldig glad. Jeg fikk akkurat en melding på, eller mail, at jeg hadde kommet inn i fullscreen, altså et partnerskap, og det er veldig kult at jeg får partnership, og, eller partnerskap, eller hva jeg skal kalle det, og det er dere som har hjulpet meg til det, siden det er dere som ser på videoene, dere som er aktive, kommenterer, og det hjelper meg kjempe mye, og ja, jeg kan sikkert snakke litt om det da. Du får for eksempel flere muligheter, og du får for eksempel at du kan bli større da, for eksempel, at jeg er ikke helt sikker hvordan det fungerer da, men det er noe sånn. Jeg vet ikke om du kan møte mange av de i de som har samme partnership, og seriøst, og bli møte nye venner og sånn. Jeg vet ikke hva det er. Men så kan du tjene penger og sånn, og livestreamer, og ja, men det er ikke penger jeg gjør det for også, hvis det er det jeg tror. For jeg har ikke prøvd å få partnership før nå, eller jeg har prøvd en gang, men jeg har ikke brydd meg sånn om det når jeg ikke kom inn, men jeg kom faktisk inn i noe som er mye bedre enn det jeg prøvde før. Og det er helt sykt. Så tusen takk til dere. Dere er best, altså. Så ja, bare tusen takk. Ja, til dere som har sett på videoen min og sånn. Så ja, så det skal bli en 1000 abonnenters livestream. Når jeg når det, tenker jeg. Så en ganske stor livestream med masse spill, og skal spille GTA og Minecraft og mange andre ting. Kanskje Slender. Jeg trodde jeg skulle komme med både det igjen, men det kan hende at du gjør. Så ja, det blir veldig, veldig kult. Og jeg flytter jo om 2 uker nå, og det blir veldig stas. Men tusen takk til alle som har hjulpet meg, og ja, nei, tusen takk. Ja, det var først noen av de som snakket, og det er den verste outroen jeg har hatt, men jeg bruker en outro som kommer nå snart, og nå kommer det sikkert noe kul musikk, og men ja, tusen takk for at du så på videoen, så snakkes vi, folkens. Ha det bra!